Styr bølger. Seilsnegle. Gretant. Og kiwi og blåbær. Mamma. Gjett det! Hår. Månen. Er det månen? Bart. En bart? Nei, det er en spisemunn. Jeg vet ikke hva det er. Det kan være bart, penner, alt mulig. Eller sånn det var en dullpizza. Dullpizza, liker det. Eller fisk. Nei, det er meloner. 10 meloner. En banan. En banan. En runding. En måne. Et egg. Påskeegg. En heks. En skilpadde og hav. En skilpadde og hav. Et kakestykke. Det ligner på en kaktus. Det er ikke en kaktus. Men se der da. Den er en elefant. Den er jo en dinosaur. Mamma kommer til diamanten. Og der er det sånne ting som kalles vindu. Legger det i hodet. Eller en rektangel. Jeg ser en rektangel. Hvor er den rektangelen da? Der ja. Den gul. Men hva er det inni rektangelen? Krokodille og barnekrokodille. Men hva heter det der med mange humper opp og ned? Kanskje det er en berg-og-dal-bane? Men i berg-og-dal-bane er det en karusell. Visste dere, men månen er jo brun.